Selv om kristendommen i Europa har gjennomgått en moderniseringsprosess siden opplysningstiden, er jeg ikke i tvil om at de fundamentalistiske aspektene ligger der som et slumrende dyr som når som helst kan vekkes til livet. Ja, det finnes tegn til en slik oppvåkning allerede, og en årsak er åpenbart islams tiltagende tilstedeværelse i Europa. Det er også tilløp til en slik oppvåkning i Norge, først og fremst i de frikirkelige miljøene. Jeg er ingen tilhenger av uttalelser, som særlig den siste er kommet fra ulike politiske hold, der det trekkes fram Europas kristne tradisjon som en slags motvekt mot det som mange oppfatter som en gradvis islamiseringsprosess. Hva Europa har oppnådd når det gjelder demokrati, menneskerettigheter og ikke minst ytringsfrihet, er mer på tross av enn på grunn av kristen innflytelse. Denne leflingen med religiøs tradisjon er forståelig av valgtaktiske årsaker, men den er kontraproduktiv i det lange løp. Å trekke fram den kristne tradisjonen forkludrer nemlig debatten og fører den bort fra de essensielle temaene som dreier seg om å slå ring om og stå vakt ved den sekulære samfunnsdannelsen, der alle religiøse og ikke-religiøse mennesker, alle kan delta på like vilkår. Jeg frarår å inngå taktisk allianse med fundamentalistiske krefter, og enten jeg har vært her i lang eller kort tid.